I dag är dagen då du är så ufattelig högt älskad. I dag också. Den 8 november 2017. Klockan 11.05. Så cirka. 11.02. Så är du mitt i Guds kärlek. Mitt i akkurat där du ska vara, akkurat här nu. Ikke bare for å få, men for å være med vi. Gi tilbake til Herren, det som han har gitt så mye takk. Sin kjærlighet, sin godhet, sitt vennskap, sin omsorg. Gi det videre. Det jo sagt i mange sammenhenger. La oss gi omsorgen tilbake til Gud. I hele vårt hjerte. All vår sinnstilstand. Bare gi det til Herren. Bare pris ham for at vi faktisk er til. Denne dagen i dag, så er vi i livet. Vi har mye å være glad for. Vi har mye å prise Herren for. Du har en masse. Till alla människor i dag.
Binder. Det skal alltid være anledning til å gi, sant? Duppedingser. Det er ganske bra utsikt her, egentlig. Det er jo sånn, altså, det, hadde du sett det som Id nevnte i stad, sånt, så egentlig så burde du vært her oppe og tatt bilde. Det skal bli, ja. Ja, det synes jeg at det her må du ha bilde. Er det flere som føler seg kallet, så... Ja, skal jeg stå her også, ja? Alle lurer på, hva er det her oppe? Hva er det for noe? Nei, ja, du kan få lov å be, så de som har lyst til å komme og se, kan få lov å komme og se. Takk Jesus for det vi får lov av deg med og av anledning å gi til din sak. Takk Jesus for vi har både bank og vi har VIPs og vi har kontanter. Takk for vi har ingen ønskelig å si nei der. Og vi kan høre på alle med takk. Vi ser tilbake og hjelp de her til å bruke denne hjertet. Amen. Og signe predikanten som tar over i Jesu navn. For dere som ikke turte å komme opp og se, da, så er det jo, det er jo disse her kronbladene fra blomsten, de er dandert i en sånn fin sånn, ramme, sånn at du ser rundt hele Bibelen. Så det er utrolig flott å se på. Det er greit å ha litt utsikt når dere ikke følger med. Alle sitter på telefonene sine. Hører på skjermen. Gjør deg litt albuer opp. Ja, flott. Takk, Jesus. Så her, nå driver jeg strid. De skal ha det på skjermen, så alle får se. Ja. Takk, Jesus. Det jeg har lyst til å snakke om nå i formiddag, det er rett og slett det her med det vi kaller manifestasjoner. Fordi at det er en del uro, det er en del uvitenhet, det er en del menneskelighet og en del forskjellige ting rundt akkurat det med manifestasjoner. Altså manifestasjoner, da tenker man jo på disse tingene som vi kanskje ser på TV og rundt forbi, om at folk ler, faller, rister. Folk forteller forskjellige ting og tang. Det er veldig mye rart der ute. Som vi tenker, nei, det der er ikke Gud. Oh. Flott. Ja. Da har vi rammet rundt hele helgen, vet du. Det er nydelig. Men dette her med manifestasjonen er jo det, og det er jo klart at jeg ser jo mye av det. Jeg oppmuntrer ikke til det, men jeg ser veldig mye rart som jeg ikke kan forklare. Og det jeg gjør da er at jeg går til Bibelen og spør. Jeg sjekker skriften for å se. Er dette deg, Gud? I stedet for å begynne å forkaste alt som er og si at det der er ikke Gud, så sjekker jeg med skriften. Så jeg har egentlig så kunne vi hatt sikkert bibeltimer på kjempelenge, hvor jeg kunne hatt masse skriftsteder, men jeg har ikke tenkt å bruke hele dagen på det. Men jeg har lyst til å bare ta opp, og jeg snakket om det her når vi var i Ballangen siste, og jeg kjente Gud minnet meg på det i går kveld og i dag tidlig, at jeg skal snakke om det her. Og et av spørsmålene som jeg da hadde da, som jeg også kommer til å stille her, det er et grunnspørsmål. Jeg håper du har svaret. Har Gud forandret seg? Nei. Nei. Da har vi to på siden der som vet, å nå vet jeg hva som kommer. Har Gud forandret seg? Er Gud i går og i dag den samme ja til evig tid? Ja, vi er enige om det, sant? Ja, ok. Hvis du da er enig om det, da må du faktisk være ganske åpen for disse såkalte manifestasjonene.
For hvis du går til Gammeltestamentet, og hvis du er sånn nytestamentlig kristen som mener at Gammeltestamentet ikke gjelder, da må du ta det med Jesus, for Jesus siterer Gammeltestamentet ofte. Så han hadde stor tro på det, og det var det eneste de første disiplene hadde den første tida også. Det var skriftrullene, det var Gammeltestamentet som de levde sitt liv utifra. Og Nytestamentet, det vet vi, det ble skrivet senere. Brevene og alt det som er der. Så det er klart, de første kristne, de hadde Gammeltestamentet å gå utifra. Så det tenker jeg, det var ikke så tøft å leve i frihet da, når det eneste du leste var lover opp og ned. Men ok, jeg har jo noen få stikkord da. Du har vel forhåpentligvis lest litt i Gamle Testamentet. Har du lest om økser som flyter? Ups. Har du lest om da de kastet en grein eller et trestykke i vannet så det ble rent? Har du lest om ilden som falt på Karmel? Er det manifestasjoner? Mm-hmm. Ja, men tenk deg Moses. Vi må begynne der da. Jeg vet nesten ikke hvor man skal begynne, for at hele Bibelen er så full av hvordan Gud manifesterer seg på måter som han ikke har gjort det før. Og det er så, kan vi si, hvis du tar Moses da. Moses, han var jo ute i ørkenen. Han var jo da, han gjetet jo disse her, det var vel geiter mest, var det ikke det? Ja. Småfi, er ikke det geiter da? Ja. Ja. Ja, sånne uldotter på fire bein. Som du skjønner, så er jeg ikke bonde. Men i hvert fall, han gjorde det her, og han var jo ute i ørkenen, og der var jo, kan man si, tørt. Det var ikke så mye helligåndsmøter der. Det var ikke så mange store predikanter som fikk piske opp stemningen. Det var ikke noen lovsangere heller. Det var ingen forbedre. Det var ingen som hadde ligget og bedt og fasta og rista i dagesvis. Det var ikke noe som helst fine lokaler. Det var ikke noe svært tempel. Det var sand og sand og sand. Tørt. Det er de tørre tider ting skjer, skjønner du. Det er virkelig bra grobånd for hva Gud ønsker å gjøre. Og det forteller jo da at det var ganske vanlig at det var disse her, disse, på en måte disse kratta eller disse buskene rundt omkring, det hendte at de tok fyr. Det heter vel noe sånt som spontaneous combustion, eller noe sånt. Noe sånt der. Og det hendte at de tok fyr, og så brant de opp og ferdig med det. Så Moses, han var ute og gikk i ørkenen, og han så stadig at det brant der buske. Ja, der buske, ja. Fint det. Ja, ok, der brenner en buske, ok, da går vi videre. Fint. Og dette her var jo gjentagende, for han gjorde dette her i mange, mange år. Han så det. Og så kommer han på det samme sted, ved fjellet. Han har gått der sikkert mange ganger, jeg vet ikke hvor mange ganger han gikk rundt det fjellet. Men han kommer på baksiden, der hvor egentlig det ikke var så flott, der hvor det ikke var så fint, han er på baksiden av fjellet. Og så når han kommer der, så ser han da denne busken som brenner. Å ja, en busk som brenner, ja. Ja, ikke noe nytt, det har vi sett før. Ok, ja, så han går videre. Neste gang han kommer igjen, så ser han busken som brenner. Noter det, greit, ikke noe nytt, vi går videre. Neste gang han kommer, buske som brenner. Enda? Fortsatt? Dette er noe annet. Og han stopper opp. Og det er noe med det her med å stoppe opp når du ser at noe er annerledes. Han stopper opp, og han spør seg selv, hva er dette her? En buske som ikke brenner opp. Det har jeg ikke lært om i noen av skriftrullene. Har jeg aldri sett før. Det er jo veldig spesielt. Det er jo en manifestasjon, vi er enige om det. Ja. Så han går jo da bort til denne busken. Og i dette her, så leser du kan historien, ikke sant? Denne brenner jo. Og ut av denne busken, så skjer noe som antageligvis ikke har skjedd før, heller i hvert fall ikke som Moses har sett før. Ut av busken, så kommer det da en stemme, og det er Herrens stemme. Denne brennende busken, den taler. Det var ikke en svær profet i kamelhårskappe eller noe som helst. Nei da,
Det var ikke noe svært bønnemøte, ingen lovsangsmusikk der heller, ikke noe som helst av staffasje, ikke noe gode vibrasjoner, noe gode følelser, ikke noe som helst sånn. Det var bare at plutselig så ser han den her, han stopper opp, han går bort til, han tar av seg på beina fordi han får beskjed om det, han går helt til og han får et livsforvandlende møte med den levende Gud. Han får et oppdrag, han får et kall gjennom en manifestasjon. Hvis du ikke liker manifestasjoner, så har du et problem. For Gud elsker å overraske. Han elsker å gjøre ting på en måte som ikke du hadde tenkt. Han elsker å bare sette all din teologi totalt på hodet. Og gjøre akkurat sånn som han har tenkt å gjøre. Han bryr seg ikke noe om din mening, for han er Gud. Han gjør som han vil. Så Moses får dette oppdraget, og igjen i tjenesten hans, så ser du jo det at det er jo ganske mye spesielle manifestasjoner der også. Under loven etter hvert da. Men du ser frem til da, så ser du ikke sant, Røde Havet som deler seg, den var litt voldsom. Det har vi ikke lest om noe sted. Oi, sånn, vi må sjekke skriften, hvor står det? Står ikke. Men det er allikevel Gud. Det er noe med å gjenkjenne når det er Gud. Og spørre Herren. Og spørre han, hvis det er deg, Gud, da byd meg. Hvis det er deg. I stedet for, nei, skeptisk, jeg har ikke sett det her før. Nei, det der er ikke Gud. Det er jo Moses da, vi kan jo ta hele remsa med han. Men vi kan spole enda lenger tilbake, vi kan gå til Abraham. Abraham, han var gått så langt at han hadde ikke noe mulighet for å skape liv med sin egen kropp. Og Sarai, samme. Det var ingen noe som helst som kunne tyde på i det menneskelige at Guds løfte skulle oppfylles. Og det er jo et helt utrolig mirakel at Isak blir født. Og Isak, han får jo dette navnet. Og det jeg må bare peke på det for deg som lurer litt på en annen type manifestasjon, så må jeg peke på det. For det kan du si i denne historien når du leser om Abraham, han får beskjed om at han skal bli far. Han får beskjed om disse tingene, og han bare rister på hodet. Nei, det der er jo helt umulig. Og på et tidspunkt her så hører du at Abraham, det står, Abraham lo. Han lo høyt og hjertelig, for det der var jo helt utenfor. Nå tuller du Gud, liksom. Jeg skal ikke le Gud opp i ansiktet. Jo, jeg tror faktisk han tåler det. Jeg tror det. Jeg tror han morer seg med oss. Han. Bare vent og se, du. Da skal du se hva jeg får til. Når ikke du får til noe som helst mer, da kommer jeg med min herlighet. Ja. Så Abraham, han ler, og kona er ikke noe bedre hun. Og hun tjuvlytter da på innsida teltet. Og hun ler jo, så hun antageligvis ikke klarer å stå på beina. Noe så utrolig. Hun ler. Og hva er det de kaller sin sønn? Isak. Navnet Isak betyr han ler. Så hvis ikke du liker latter i møtene heller, da får du snakke med Isak. Det er røttene våre. Vi er av Abrahams ett. Unnskyld. Den manifestasjonen du liker dårligst i et møte, regner jeg med. Jeg lar meg irritere. Jeg gjør det altså. Når folk ler så, jeg tenker, jeg hører ikke. Hysj, slutt. Hvis du skal le så fælt, finn deg et rom. Gå et sted. Ikke sant? Jeg blir sånn, er det Gud? Jeg er ikke verre enn det, skjønner du. Og så har det hendt da noen ganger at Gud har kommet da og slått meg ned, og jeg har jo ledd hysterisk selv, og jeg tenker, nei, nei, jeg vil ikke. Men det er bare for å knekke stoltheten min, helt sikkert. For at jeg ikke skal dømme, for jeg vet ikke. Da Moses, vi går tilbake til han, jeg er veldig opptatt av Moses om dagen, jeg synes... Da Moses hadde ført folket ut av Egypt, så sto de igjen ved foten av fjellet. Der hvor den brennende busken hadde vært. Og så sier Gud.
kom opp hit, opp på fjellet. Og det var en utrolig fin søndagstur. Sola skinte. Stjernene, de var liksom ute i horisonten der. Det var vakkert. Det var liksom fuglene sang, og han så noen nydelige sånne dyr oppe i åsen. Han hadde en utrolig fin spasertur opp og fikk skikkelig god utsikt. Har du lest Bibelen, eller? Sitter jeg bare og jatter med meg? Det er da ikke det det står? Nei. Hele fjellet var innhyllet i voldsom sky og et mørke og tordenskrall og brøl. Det var et sånn enormt bråk. Og at når folket sto på bakken og så de ild, ild, ild over hele fjellet. Det var en fin søndagstur på møte det. For å møte Gud. Jeg bare stiller det lille spørsmålet. Har Gud forandret seg? Nei. Å? Nei vel? Moses går med den største trygghet og tillit til den levende Gud rett inn i denne skyen og inn i dette mørket og inn i dette her. Og han får et møte med den levende Gud som er... Han har jo allerede hatt et møte med den levende Gud. Har han ikke det da, i denne ilden av tornebusken? Nå skjønner Gud alltid noe mer. Han har alltid noe mer. Du må ikke være fornøyd med det møtet du hadde den gang da. Han har alltid noe mer. Og der oppe på fjellet, så er det Gud selv som risser inn i steinblokkene med sin finger. Nei, jeg liker ikke manifestasjoner. Jeg synes ikke noe om de der, jeg. Det er bare Bibelen. Du kan Bibelen, sant? Du vet hva det står der. De så syner og sånn i Gamle Testamentet, hvor han kom som et stormvær, ikke sant? Du hadde da, ikke sant, hvor det står om da de hadde bygd ferdig tempelet. De hadde gjort alt klart. Og så plutselig så kommer da Herrens herlighet og fyller hele tempelet med sin doxa. Kavod, herlighet. Det beskrives som en tyngde av Guds nærvær som er så tung at de ikke klarte å holde seg på beina. Det står at prestene klarte ikke å stå og gjøre tjeneste. Det er kraftigere. Ja, men jeg liker ikke skyer, jeg liker ikke manifestasjoner. Jeg vil stå på beina, jeg vil ha kontroll. Finn en stol til meg. Jeg vil ikke stå innenfor Guds åsyn. Jeg vil sitte, for jeg blir så skjelven. Har Gud forandret seg? Nei. Bare sjekker. Når Jesus ble født, så kom engler. Engelen Gabriel kom og forkynte. Engler. Oi. Englene var i en voldsom aktivitet. De hadde ikke vært på skikkelig aktivitet på over 400 år. Og så begynner den hellige ånd å bevege seg. Og så begynner ting å skje. Det skjer jo ting før det, men så kommer Maria få besøk av en engel. Og det er ikke en pitteliten sånn der en nussel igjen med små vinger og bleie og amorspiler. Frykt ikke! Nei! Det er en svær engel. Det er en voldsom engel. Det er selveste budbringeren til Gud. Engelen Gabriel kommer inn i rommet, og det første han må si er, frykt ikke. For det er fryktinngytende når Gud kommer med sin herlighet. Du har lov til å bli litt skjelven av Guds frykt. Og han kommer, og han forkynner budskapet, og Maria tar det imot. Og så skjer jo dette her enorme. Hun blir gravid ved den hellige ånd. Hun må ut og fortelle sin mamma og sin pappa. Ja, du skjønner det at jeg hadde en engel på besøk. Og nå er jeg gravid, skjønner du? Prøv det i dag. Yngste jenta mi er 17. Hvis du hadde kommet hjem og sagt det,
så hadde jeg tenkt, nå må jeg snakke med Jesus. For jeg er ikke sikker på om jeg hadde trodd det. Det var en voldsom manifestasjon. Det har ikke stått i Dusokehåk. Hvor står det i skriftrullen? Voldsomt. Det som er født av Gud i henne. Det er en veldig synlig manifestasjon. Ups. Kan ikke skjules i det hele tatt. Ja, nei, jeg liker ikke manifestasjoner. Jeg vil gjerne tenne et lite lys og synge en liten sang og ha en liten duk og få en liten andakt. Og jeg liker de stille og rolige møtene. Jeg synes det er liksom sånn behagelig. Mm. Da kjenner ikke du min Gud. Gud liker å røske i deg. Han liker å bare sette alt rett på hodet. Han liker å ommøblere. Han liker å få gjøre sånn som han vil. Yes, Jesus kommer. Blir født selvfølgelig. Blir fylt av den hellige ånd. Når han blir døpt, så i Jordan, han blir døpt, så åpner himmelen seg. Hallo? Hva er det? Manifestasjon. Himmelen åpner seg totalt. Og en stemme, hørbar, kommer ned og sier, dette er min sønn, den elskede. Hør ham. Dette er, som jeg har velbehag i, og det står litt forskjellige oversettelser. Men dette her er så voldsomt. Tenk å være på et sånt møte. Tenk å være på et sånt møte. Og en hellig ånd kommer i form av en due, og setter seg på Jesus og blir værende. Han er bærer av Helligåndens nærvær. Fra det øyeblikket er han bærer av Guds hellige kraft. Han er iført den kledningen. Fram til da så gjorde han ingen tegn og under. Og hvis du har lest en bok om det, så kast den. Fordi at Jesus, det står når han gjorde vann til vin, så dette sitt første tegn gjorde han. Han gjorde ikke noe tegn før det. For han måtte bli ikledd kraftig fra det høye, akkurat som oss. Og fra det øyeblikket, så begynner det å manifestere seg så mye av Guds kraft og Guds herlighet. Så mye, uansett hvor Jesus går, alle blir helbredet, mat blir multiplisert, folk blir vekt opp ifra de døde. Altså, det er helt ekstremt hva Jesus vassa i. Han forstyrret absolutt alle gudstjenester, alle møter. Han fulgte ikke reglene om noe som er slag. Han bare gikk, og han beveget seg, og satte menneskers liv rett på hodet. Mennesker som var forkastet av samfunnet, spedalske eller hadde blodsykdommer, de ble forvandlet i et øyeblikk til å få et gjenopprettet liv, både åndelig og fysisk og sjelig. Han bare forandret liv ved at han berørte mennesker. Og så, du er fortsatt med, sant? Ja. Altså, vi kunne stått her i timesvis, egentlig, og bare plukket. Jeg må jo plukke noe. Så kommer det da, ikke sant? Jesus, han dør på korset. Har du lest det? Det rister, det bever. Det er solformørkelse, sier noen. Det er mørke, dypt mørke i flere timer. Det er så voldsomt rystelser at folk de kommer opp av gravene og går rundt i gatene. Sånn kraft. Har Gud forandret seg? Det er derfor jeg forventer mer i møtene. Jeg gir meg ikke før jeg ser, både på møtet. Men altså, det er på møte. Vi skal jo forandres, så vi går ut og forandrer andre. Som igjen forandrer andre. Altså, det er jo, altså, Guds folk må jo vekkes. Det rister og det bever. Og det er så enormt at folk nesten, altså, de faller til bakken. Og midt i alt det her sånn, så er det de da som ikke er på det møtet på Golgata-høyden. De ser ikke. De ser ikke hva som skjer. De er inne og har sin fine gudstjeneste i tempelet. Sine ritualer, sine fine regler og sine fine kapper. Og de har hatt sine rituelle bad, og de er klare. De har prestetjenesten i tempelet. Og så begynner de å tenke, kjære, men hvorfor er det så mørkt da? Ja, nei, vi får gjøre som vi pleier. Det rister fælt da, nei, vi får gjøre som vi pleier. Vi later som ingenting. Ja.
Jeg hører at det et eller annet som skjer der ute, men det går sikkert bra. Det sikkert bare dårlig vær. Et eller annet. Alle slags unnskyldninger har man for å bortforklare det Gud gjør. Og så prestene der, ikke sant? Og de gjør sin tjeneste, og plutselig så hører de en lyd. For en lyd. De hører en lyd av stoff som revner. Hæ? De hører til sin store skrekk at det noe som skjer med forhenget. Forhenget som skjuler det aller helligste. Forhenget der hvor ingen kunne få lov å gå inn på baksida. Kun de aller helligste, helligste, helligste som hadde helliggjort seg gjennom et år. Alle de kunne få lov å komme inn og se hemmeligheten som var der inne. Og det som skjer er jo det at de hører, og de, jeg er sikker på de løper febrisk, for de hører lyden, og de tenker, der, hva er det som skjer? Og jeg kan tenke meg, jeg klarer det på en måte, jeg har god fantasi, så jeg tenker, tenk deg ansiktet på disse prestene, når de bare ser på dette svære forhenget, som revner fra øverst til nederst. En lyd som skremmer vett av dem. At Gud selv tar hele forhenget og bare river det fra hverandre. Du liker ikke manifestasjoner, sa du? Jeg liker manifestasjoner, ja. Jeg gjør det altså, når det Gud. Jeg vil ha flere, og jeg vil ha sterkere, og jeg vil ha verre. Jeg vil ha sånne som jeg ikke kan forstå. Jeg vil at Gud skal komme på banen og gjøre det han god på. Tenk deg for en panikk. Og det som ble avslørt der inne, det var at det var tomt. Arken var ikke der lenger. Paktens ark var ikke der. Den de hadde beskyttet i årevis. Gud kommer og avslører sannheten. Men allikevel så er det, tempelet er jo også bildet på det å gå inn i det aller helligste. Og Gud selv åpnet den veien, sånn at det ikke noe som helst hinder. Gud selv, han gjør akkurat som han vil han for at du skal kunne gå rett inn. Rett inn. Rett inn til han. Og han bruker enorme krefter på det noen ganger. Jeg tenker... Hallo? Det revna, altså! Frihet! Frihet fra bud og regler og alt som handler om lov og alt dette her. Nåden bare revna det her forhenget så enormt. Fordi Gud elsker oss. Sånn at han bare sier, vet du, slipp noen folk inn da. Slipp folk inn til meg. Ikke ha alle disse sperrene lag på lag på lag. Dette forhenget var lag på lag på lag på lag på lag. Hvor mange lag har vi egentlig som Gud må gjennom før han kommer inn til hjertet vårt? Hvor mange lag har vi egentlig latt tillatt? Skuffelser, at vi har blitt såret, at vi har våre egne tanker og meninger, alle disse her tingene som vi har opplevd oppimellom, lag på lag på lag på lag. Hvor tjukt er ditt forheng? Kan du tillate Gud å gjøre en manifestasjon i livet ditt? Og rive i stykker det forhenget som hindrer deg i å se han sånn som han er. Kjære Jesus. Har Gud forandret seg? Er du helt sikker? Hvem er det du tror på? Ja, det er en levende Gud. Han er ikke bare sånn der den søte gutten som ligger i krybba på julaften. Han er mektig. Han er allmektig. Han er sterk. Han var og er til stede i alle disse manifestasjonene. Så er Jesus Kristus til stede midt i alt sammen. Jesus er forhenget som revna. Jesus er veien. Jesus er døra. Jesus er den eneste. Jesus revna i to for å slippe deg inn til Faderens hjerte. Han er hele veien inn. Det som skjedde fysiske tempelet var bare et åndelig bilde på hva som skjedde på korset.
Veien åpen gjennom Jesu Kristi blod. Veien åpen gjennom Jesu Kristi offer. Gjennom Golgata. Det det eneste veien inn til Guds hjerte. Han har banet en vei like inn i helligdommen. Men så har vi nytestamentlig da. Etter korset. Ja, alle disse manifestasjonene trengte man før korset. Men etterpå så var jo ikke det nødvendig. Disiplene satt på øvre salen. Elsker å fortelle den historien. Du har sikkert hørt den 18 ganger, men jeg elsker å fortelle. Jeg skulle ønske du kunne bare se det for deg som om du der. De sitter der på øvre salen. De samlet. Og det ikke bare 11 disipler. Eller 12 da, om du vil. Det 120 stykker. Kvinner, barn, fiskere, prester, kanskje den spedalske, den prostituerte, disse menneskene, de samlet, de som fulgte ham, de samlet på ett sted. Det var ikke bare noen få utvalgte. Og mens de sitter der, så tenner de et lite lys, så har de en liten andakt, så synger de en liten sang. du her, eller har du gått hjem? De ber i enhet. De søker ham. De søker hans nærvær. De søker løfte. De søker det han har sagt. For han har sagt dere skal vente. Og så skal dere bli utrustet med kraft i det den hellige ånd kommer over dere. For å være mine vittner. De satt der med en forventning. En forventning. Så det det Jesus har sagt, sånn blir det. De var samlet med en så stor forventning til Gud. Fordi de hadde sett tegn, under og mirakler og alle disse tingene. De hadde sett alt det der. Men det eneste de trengte var Gud og Guds nærvær på innsida og over og foran og bak og under innhylla i hans herlighet og hans kraft. De visste, for de hadde sett, mange hadde sett kanskje Jesus før han ble utrustet fra himmelen. Og de visste at uten dette her som Jesus sa at vi skulle få, så kan vi ikke gå videre. Og mens de sitter der og ber med ett, kommer det en lyd. En lyd. Og denne lyden så voldsom. Og det finnes ikke noe stereoanlegg. Det finnes ikke noe svært ropert opplegg. Men denne lyden, den høres utover hele byen. Hvor kom den lyden fra? Hvem var det som lagde den lyden? Gud, ja. Gud lager lyd? Nei. Bare så lite parentes, jeg skal gi deg på en liten sånn, hvis du har litt problemer med det at Gud lager lyd, altså, han plystrer også. Les Bibelen din. Gud plystrer. Han danser også. Men det bør vi ikke si høyt, da må ikke fortelle noen det. For det at det sånt gjør vi jo ikke. Men Gud lager denne lyden for å vekke oppmerksomhet, så også hedningene hører det. Ikke sant? Alle, det var ikke bare de hellige. Vi har så sterkt bønnemøte her. Nei, de hører det over hele byen. Når Gud gjør noe, så er det synlig. Vi prøver å dytte det ned. Vi må ikke ta noe bilde, vi må ikke vise det. Tenk om noen får greie på at vi egentlig, at vi er rare, at vi er annerledes. Tenk om noen får se det. Nei, kjære venner, vi kan jo risikere å få bråk. Oi, nei. Ja, lukk vinduene og dra igjen gardinene. Tenk om noen ser at vi er litt berørt av Gud. Tenk om de faktisk ser at Gud er på møte. Nei, hva sier de om oss da? Denne manifestasjonen var så kraftig. Det har du nå skjønt. Den kom først. Kom ikke til de kristne først heller. Og mens de sitter der sånn, så kommer det som et stormvær. Jeg vet ikke om de hadde noen vinduer oppi, jeg. Men det kommer altså som et stormvær.
Og så kommer altså Guds ånd og fyller hele rommet. Hele rommet. Det vil jeg se. Det vil jeg ha. Jeg vil ha det. Så det er så tjukt. Altså den samme som prestene som ikke kunne gjøre tjeneste. Den samme herligheten av Gud selv som kommer med sin hellige ånd. Og så fyller hele rommet der de sitter. Hele. Helt inn i ventilene. Overalt så tjukt. Jeg vil se det. Har Gud forandret seg? Ja, det var jo for dem det da. Hallo? Og så, det var jo herlig møte. Nå er vi på møte, ikke sant? Å, sterkt, å, jeg kjenner Guds ånd, og det kribler, å, det er så herlig, å. Hvis vi bare går dit, hvis vi bare er på øvre salen hele tiden, hvis vi bare beveger oss, bare kommer akkurat dit, på det ene punktet, for der har Gud alltid møtt oss, på det ene punktet der, der er Guds ånd. Men Gud skjønner det, han gjør det på en annen måte. Han sier at, jeg skal ikke at dere skal bo her på øvre salen resten av livet, liksom. Så det han gjør, er at han heller akkurat det samme inni hver eneste person i rommet. Sånn at de er tempel for den hellige ånd og bærer av Guds nærvære. Det er ikke lenger avhengig av adresse. Det er ikke lenger avhengig av at du er nødt til å være akkurat på det stedet, akkurat der hvor sånn og sånn og slik. Det er bare avhengig av at Gud får lov å fylle. Så han fyller hver eneste en som er i det rommet. Kvinner, barn, menn, gamle, unge, alle sammen. Han gjør ikke noe unntak, han lar ikke noen på en måte være igjen på utsida. Liker du manifestasjoner? Jeg bare sjekker. Og ikke nok med det. Bare for å sette sin egen signatur. Sånn at ingen skal tro at det her var noe rare greier som noen hadde fiksa på. Så setter han sin egen signatur på hver enkelt en. Han kommer med ilden. På hver eneste en. Så setter han ilden. Hver eneste en. Og det er ilden som gjorde dem annerledes. Det er ilden som gjorde at de skilte seg ut. Enhver kan skryte at han har vært i Guds nærvær og vært på ditten og datten. Men det er ilden som gjør at det er annerledes. Det var ilden som ikke brant opp, som gjorde at Moses stoppet ved den busken og ble der. Når han så, han brant jo ikke opp, han brant ikke ut, han brenner fortsatt. Han brenner enda. Enda nå, så mange tusen år etterpå, så brenner ilden. Enda nå, så brenner ilden. Jeg liker ikke manifestasjoner, jeg. Det gjør Gud. Den Gud som svarer med ild. Den Gud som setter deg i brand så du ikke brenner ut. Den Gud som gjør at du har et brennende hjerte, en brennende kjærlighet, en brennende iver. Det slår ut, det står utslokk, ikke ånden. Den som gjør at du går og går og går og klarer ikke egentlig å stoppe, fordi at du har drivstoff, du har paraffin ifra himmelen, eller hva du skal kalle det, eller olje da, eller hva du vil, samme for meg, tennveske, eller hva. Det bare heller på og heller på, så du brenner, og du brenner, og du brenner ikke opp, du brenner ikke ut. Denne ilden er et kjennetegn på Guds folk. Og det som er så nydelig, er det at når de da mottok denne hellige ånd på innsida, og denne ilden som tegn på at de var forseglet med Gud. Gud selv hadde satt sin signatur på dem, og så gir han dem i tillegg. Gud gir alltid mer, vet du. Enda mer. Var ikke det nok det som var? Da begynte de alle å tale med nye tunger. Ja, men kjære, det har ikke stått i skriftrullene. Det har jeg ikke sett før. Nei, gjorde Moses det? Gjorde Abraham det? Nei, dette er ikke Gud. Gud gjør akkurat som han vil. Han. Han bryter alle våre regler. Han gjør som han vil. Se, jeg gjør noe nytt, står det mange ganger. Og vi siterer det gjerne hver januar. Sant? Men Gud gjør noe nytt. Vi må ikke være så redde og skeptiske, annet enn at vi kommer løpende til Jesus og sier, er dette deg? Og hvis det er deg, så ja, ja, om jeg ikke forstår det, ja vel. Smak
og se at Gud god. Eller smak og kjenn at Gud god. Alt ettersom hvilken oversettelse du har. Han vil at du skal merke det. Om det passer ikke meg, ja, det bryr ikke han seg noe om. For det sånn han rører ved oss. Konkret, direkte, tydelig og med kraft. Du skjønner tegningen, sant? Ja, men det var jo jødene. Så har du hedningenes apostel da. Paulus. Ute på tur for å ta de kristne. Yes. Så religiøs som du bare kunne få dem. Ja, så kan du si han var prototypen på religiøs. Ja. Den verste av de verste av de verste av de verste. Og hva skjer? Enda en manifestasjon. Ikke en overbevisning at nei, nå skal du høre her. Saulus, som han heter. Nå skal du høre her. Du skjønner det at jeg har en traktat her. Og hvis du kunne tenke deg å lese den når du kommer hjem. Når du legger deg om kvelden. Så kanskje du kunne tenke deg å bli overbevist om at Jesus elsker deg. Neida, da kommer Jesus. Det er en enorm manifestasjon. Det kommer en kraft som slår han rett i bakken. Ja, men vi kan jo ikke falle. Det er ikke bra. Han satt i hvert fall han da. Han satt på sin høye hest. Han satt godt. Men du vet at når Jesus kommer, han slo den rett i bakken. Og det var så voldsomt at de andre, de hørte bare, de hørte jo ikke stemmen, de hørte jo bare denne her voldsomme lyden. De forsto at noe skjedde, men de skjønte ikke hva det var. Men de hører, men det Saulus hører er jo Guds stemme som taler og sier, Saulus, Saulus, hvorfor forfølger du meg? Ja, men Gud er en gentleman, er det ikke det? Han slår vel ikke noen av hesten, ha? Han vet hvordan jeg har det. Jeg har bestemt det at jeg skal hjem, og så skal jeg be min lille bønn, og så skal han møte meg sånn passe stille under dyna, og så skal ingen vite det. Gud slår han ned i all offentlighet. Det er ikke bønnemøte, det er ikke lovsangsmusikk, det er ikke noe som helst. Han slår han ned. Og så er det jo en ting til som skjer, en manifestasjon som er bare helt, nei, det er vel ikke Gud. Han blir blind. Hva slags Gud du har som gjør deg blind? Ja, det kan ikke være Gud. Gud er jo en god Gud. Han gjør deg vel ikke blind? Ja, les Bibelen. Han sitter der blind. Og så har han forstått at Jesus lever. Og så er han allikevel blind. Det kunne være greit når han sa det. Ok, greit, Jesus, jeg skjønner. Jeg overgir meg. Helt greit, ok. Og så fikk han syn igjen. Neida. Han sitter jo der, i bønn. Men han får et syn mot en mann ved navn Ananias. Skal komme og legge hendene på han, så han får synet tilbake. Og det skjer jo. Det faller som skjell fra øynene hans, og han er et forvandlet menneske. Guds manifestasjoner er ment for å forandre liv. Det er ikke for at vi skal leke i sandkassa og ha tullemøter. Ja, Gud kommer med latter. Ja, jeg elsker det. Han kommer med at vi blir fjollet og vi går på halv tolv. Ja da, han gjør det. Og det er helt nydelig. Man trenger det for å få ristet den stoltheten ut av oss. Så må han overfalle oss litt. Og jeg gremmes mange ganger for noen av de rundene jeg har hatt. For jeg tenker, kjære Gud, jeg håper ingen tok bilder, liksom bare hjelp. Men så er det noe med dette her med at, ja, ja, det var den stoltheten. En av mine forhengsfilter er stolthet. Jeg ønsker å ha kontroll. Ja, du tror jo ikke det nå, da, men det. Det verste jeg visste var å dumme meg ut, så da gjorde jeg ingenting. Det var bedre å gjøre ingenting enn å dumme seg ut. Veldig mange lever sånn. Tenk om jeg dummer meg ut. Tenk hvis jeg synger, og så synger jeg en falsk tone.
Jeg tenker, men jeg ber, og så ber jeg jo helt feil. Tenk om. Menneskefrykt. Alt dette her som vi sliter med. Dette er bare disse filtrene. Men du skal bare forberede deg. For Gud er i ferd med å slå deg av hesten. For Gud er lei av, tror jeg, hvis det går an at han har en sånn evne. Av å se at mennesker dør der ute. At mennesker sliter der ute. Mens vi sitter komfortabelt og sier, åh, det kjeler så deilig på ryggen. Åh, kan vi tenne et lite lys til? Gud mener alvor. Les din Bibel og leit etter Guds manifesterte kraft. Og du vil se, han kommer med en sånn kraft og en sånn herlighet, at uansett så forandrer det liv. Det er det som er hensikten. Det er det som er grunnen til at du får tungemålsgaven. Det er for at du skal oppbygge deg på din hellige tro. At du skal bli en sterk kristen. At du skal kommunisere med Gud. Det er det det er for. Ikke for at du skal skryte. Åh, nå har jeg fått tungetale. Åh, hva slags språk har du? Ja. Tungetalen er et våpen. Som du kan bruke når du ikke vet hva du skal be om. Det er et sverd puttet i handa di, som du skal bruke. Du skal ikke, å ja, nå skjønner jeg, fikk det en gang på 1970-tallet. Nei, du skal bruke det nå, du skal bruke det i dag, du skal bruke det inn i det som Gud har gitt. Det er en gave, det er ikke bare en sånn, det er mer en eller annen sånn, ja, vet du hva, jeg vil heller ha den nådegaven til å be for syke, fordi at og den der tungetalen, det er liksom der nede. Nei! Det er en så enorm kraft i den gaven. Ikke forakt den gaven som Gud har gitt. For den er overnaturlig. Når du taler i tunger, så aktiviseres ikke språksenteret ditt i det hele tatt. Forskerne har målt det. Språksenteret sitter her, og når vi snakker, så er det masse bevegelse her. Men i det øyeblikket du taler i tunger, så er det nærmest ingen bevegelse her. Det er så overnaturlig som du kan få det. Det er en så overnaturlig manifestasjon at Gud putta det rett inn i de første disiplene for at de skulle gå ut. Det er en sånn kraft. Og jeg mener alle må ha den manifestasjonen i livet sitt. Og bruke det, om det så er i sitt private bønneliv, men bruke det for å oppbygge seg på sin hellige tro og for å bli koblet på Gud. Det er som å putte hele kontakta i laderen. Det er en så ekstremt viktig gave. Det var den første nådegaven disiplene fikk. Sikkert fordi Gud mente at jeg må gi dem det beste først. Dette trenger vi. Dette må vi ha. Og man må faktisk slippe Guds manifestasjoner løs i møtene. Har Gud forandret seg? Verden har forandret seg. Menighetene har forandret seg. Jeg leser vekkelseshistorie, og jeg vet hvordan det var. Jeg leser om Azusa Street. Jeg leser om de forskjellige tingene og tangene rundt forbi. Hvordan Guds kraft var bare helt enorm. Hvordan det var helt enorme ting. Vi trenger ikke å gå helt tilbake til Azusa Street. Heller vi kan gå bare... Altså der, du kan gå 40-50 år tilbake i tid. Det er ikke så veldig mye lenger enn det. Det var helt enorme ting. Det rapporteres om at de så ild over hustakene i Norge. Menigheten har forandret seg. Vi har forandret oss, men ikke Gud. Han ønsker å sette fyr på alle sammen igjen. Han ønsker å sette fyr på hele Norge. Han ønsker å sette fyr på hele verden. For å rense, lutre, utruste og gjøre sånn at vi ikke blir så slitne. For du har forskjellige typer ild, men Guds ild vil aldri slite deg ut. Aldri.
Så hvis du ikke liker manifestasjoner, så kommer du sikkert ikke på møte i kveld. For Gud er i ferd med å manifestere seg så kraftig og så mektig iblant sitt folk. Ikke for at vi skal ha hellige kosemøter, som vi kan notere i boka og skrive i dagboka, men for at vi skal utrustes til å være et lys i mørket, til å være denne kirken på to bein, som beveger seg utenfor lokalet. Vi kan ikke sitte på øversalen hele tiden og vente på et ny sånn runde. Du skal være fylt av Guds nærvær til enhver tid. Sånn at du er den kirken folk møter når du er ute iblant dine naboer, dine kollegaer, medelever, alle disse menneskene som du har rundt deg. Det er din misjonsmark. Og det er noe, jeg vet ikke om dere følger med på folk, men du skjønner, du kan se det på de som bærer ilden. Det er ikke så veldig mye sånn, shabba. Det er ikke så mye sånn. De er rolige. Og hvis du bare stopper opp og bare kikker rett inn i øya på dem, så ser du flammen. Du ser denne flammen som bare, ikke bare, men denne flammen som bare brenner og brenner og brenner. Og når du plutselig møter dem, så vet du nesten ikke hva som traff deg. Det er ikke i volumet. Det er ikke i uttrykket. Det er i hva du har på innsida. Du ser bjørnen min. Du aner ikke før han plutselig bare kommer der. Bare, han er så stille at du merker ikke at han er i rommet omtrent. Og bare plutselig. Puff. Og det er mange sånne her. Dette skulle såkalt være et seminar. Har du lært noe? Ja. Les Bibelen din. Bli kjent med den Gud du tjener. Han ønsker ikke noe mindre enn det som allerede er gjort. Han kommer med en mye sterkere kraft. Så du må forberede deg. Ha olje på lampa di. Vær klar. Og da snakker ikke jeg om dette her med disse jomfruene og at du skal komme til himmelen. Nei, det kommer et rop. Det kommer enda en gang en lyd. Da Moses gikk opp på fjellet, så hørte de også en lyd av trompeter og basuner. Ingen hadde noensinne hørt det før. Det var en lyd de aldri hadde hørt før. Den kom ifra Gud selv. Når disiplene og de andre satt på øversalen, så kommer denne lyden. Det er Gud selv. Og det vil komme en lyd. Det vil komme, og du vil høre ropet. Og da er det på tide at du reiser deg. Men da må du ha olje på lampa di. For når han kommer, og vekkelsen iblant Guds folk bryter løs. Og hvis du da ikke liker manifestasjoner, og du ikke kjenner din levende Gud, og du ikke kjenner Helligånd, og du ikke kjenner Guds kraft og Guds ild i livet ditt, så vil du sitte der som en surmaga dommer og kritiker på benkeraden og dingle med beina. Og ikke få med deg det Gud gjør. For denne vekkelsen, den kommer, det vet vi. Og den kommer iblant Guds folk. Det er ikke at alle de der ute kommer inn, det er at alle vi går ut. Det var vekkelsen. De var på øvre salen, Gud fylte dem, og så gikk de ut. Ut, ut, på gater og streder. Ut, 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 ut. Og så møttes de til bønn, og de møttes i sine hus og i sine hjem, og de hadde nadvær, og de delte Guds herlighet. Jeg tror de hadde noen vitnemøter som var helt enorme. Tenk på de vitnemøtene de hadde. Ikke sant? Men de gikk ut. Han fyller deg, så du skal ut. Ut, ut, ut. Skal du bare innom stasjonen, få påfyll, og så skal du ut.
innom stasjonen igjen, på om det søndag eller torsdag, det bryr jeg meg ikke noe om. Kom deg innom stasjonen, få påfyll blant de hellige. Gå der og la Gud fylle deg. Bli få forbønn, be for noen. Beveg deg i den hellige ånd. La Gud fylle deg med ild igjen og igjen og igjen og igjen. Og gå ut og ut og ut. Og da blir du ikke sånn sliten at, hvem skal jeg be for nå da? Du blir drevet av den hellige ånd. Og da ser du Guds herlighet manifestert midt iblant oss. Takk, Jesus. Jeg håper jeg aldri slutter å preke det her. På et eller annet tidspunkt så detter mynten ned. På et eller annet tidspunkt så griper vi det. På et eller annet tidspunkt så griper vi det. Så voldsomt at ingenting kan stoppe oss. Ingenting kan stoppe oss av noe som er slag. Takk, Jesus. Jeg brenner i hvert fall opp her. Kjære Gud. Takk, Jesus. Himmelske far, jeg ber om denne åpenbaringen av sannheten om hvem du er og hvordan du viser deg sterke blant oss. Jeg ber Herre for de som har gitt opp. De som tenker, nei, jeg er ikke sånn jeg. Gud møter ikke meg sånn. Jeg ber Herre om at du bare går på innsida det forhenget. Jeg ber om at du tar tak med dine nydelige hender som er naglemerket. Og så bare river du stykker alle disse her forhengene, alt dette som vi har lagt imellom oss og deg. Herre, hjelp oss til å ha sånn at vi ikke har noe som er til hinder. Ingenting imellom oss, ikke noe slør imellom oss, ingen verdens ting. Bare fritt og kan se deg ansikt til ansikt. Herre, jeg ber om at du med din ånd skal fortsette å riste i oss og riste i oss og riste i oss til vi våkner skikkelig. Må du bare riste oss hele veien her. Om vi så er morragrettene, så likevel fortsett. Ikke gi deg, ikke la oss få lov å gå tilbake og sove, Herre. Bare fortsett, ikke gi oss opp, far. Ikke gi oss opp. Bare fortsett å rope, fortsett å riste i oss, Herre. Fortsett å fyll på med din salvelse, fyll på med din kraft. Fortsett å bare bank på hjertedører igjen og igjen og igjen. Bare fortsett, Herre. Takk, Herre, at du ikke har gitt oss opp. Takk, Herre, at du er tålmodig. Takk, Herre, at du fortsetter å lokke og kalle oss inn i ditt nærvær. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk at vi kan få lov å gå rett inn for nådens trone. Rett inn. Takk, Herre. Takk at vi kan bare kan legge oss ned på alteret. På nådestolen. Vi kan få lov å legge oss der. Og bare motta fra deg. For det er det eneste vi trenger. Kom, Hellige Ånd. Kom som du vil. Ikke som vi vil, men som du vil. Herre, jeg vil se ildtunger igjen. Jeg vil høre ildtunger igjen. Jeg vil føle ildtunger igjen. Kom igjen, Herre. Yeshua, jeg tykker igjen du. Jeg håper du har skrudd på ørene dine, for jeg kan høre ånden kalle. Hører du at han kaller på deg? Kom nærmere. Du vil ha han, men han vil ha deg. Han vil ha mer. Ikke bare 99,9%, han vil ha 100%. Han vil ha hele hjertet. Han vil ha full overgivelse. Han vil ha hele deg.
Alt ved deg fagert. La meg få se din skikkelse. Høysangen, sant? Jeg bare hører at han bare sier at alt ved deg fagert. Alt ved deg fagert. Bare åpne deg opp for det han prøver å gi deg, prøver å putte inn i deg. Bestemme deg for å lene deg over. Jeg kan ikke overtale deg på noe som helst vis, men jeg håper at ordet... Jeg har jo ikke lest et eneste ord, da. Kjære Jesus. Takk, Jesus. Takk, Herre, at du har ikke forandret deg. Du har ikke forandret deg. Reis opp din menighet igjen. Reis opp din menighet igjen, far. Så det igjen er et sted der vi kan bli fylt av hele Guds fylde. Så vårt beger flyter over. Jesus. Takk, Jesus. Jeg tenker det at hvis du har vært en av disse kritikerne, skeptikerne, som kanskje har til og med sagt det høyt. Hvis du nå ser at du har tatt feil, så gi det til Jesus. Står noe om å omvende seg. Og hvis du ser at, hvis du bare anerkjenner at Gud er den han sier at han er, og hvis du kjenner at, oi, ouch, jeg har liksom rotet meg bort i å snakke om ditt og datt, så bare snakk med Jesus om det. Står noe om å omvende seg og ha et rent hjerte. Jeg tror det er viktig at vi står noe om med den samme dom som du dømmer andre, skal du selv bli dømt. Vi må igjen begynne å ære og hedre nærværet til Gud. Og så er det ikke noen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Bare ta det med han og gå videre. I Jesu navn. Inn er du våken. Jeg tror du må overta, men jeg kjenner jeg sliter. Takk, Jesus. Amen. Jeg kjenner bare det at hun er litt sånn. Jeg ser det sånn. Hva er det? Denne. Neste dag i morgen, så det blir rop om bønner på høy hjelp, sånn kristne lykke. Ikke sant? Det var bare Gud. Kjære Gud. Bare kne fysisk for å vise at du ikke er Jesus. Det er framme eller kort. Jeg har dårlige knær, jeg skal prøve, jeg skal. Sånn, så er det bare. Vi bøyer kne til Jesus. Så sitter man med børn eller med. Kom hjemme frem, og så ber vi. Tror du ikke det? For oss selv, og så ber vi for å med hverandre etterpå. Gi et vinke på deg. Kjære Jesus. Flytte ting. Jeg satt i morges. Takk, Jesus. Våknet klokka 6 i morges.
hadde god tid med kaffe, tok med meg den appen min, lasagne på nytt bibelen der. Og emnet for denne bibelen 3.16. Ordene der to strykemerker. Jesu nagler. Og så leser jeg, jeg startet bakerst på 3.16. Og det ble et rop og en bønn om at en sånn kristen vil jeg ikke være. For der står det, Johannes åpenbaring 3.16. Derfor, fordi du er lunken, og hverken kald eller varm, så vil jeg spy deg ut av min munn. Og jeg kan kjenne til deg, Gud, ikke la meg være en sånn kristen, ikke la meg være en sånn person engang. La meg være varm. Kald har jeg vært nok. Jeg har prøvd. Lunken har jeg vært alt for lenge. Jeg vil være varm for ham. Med hele ham. Naglemerka. I mellom 3 og 16. Altså, for så høyt elsket Gud. Hele verden er han. Han ga sin sønne noen gang. For at hver den som tror på ham, ikke skal gå for tatt, men er evig liv. Det er det jeg vil gå på. Jeg vil ikke være en lunke som lever det. Jeg vil være en som brenner for ham. Koste hva det koste vil. Nå må jeg gjennom til å stå for det også, for nå har jeg slengt for leppene. Jeg har sagt at jeg skal drive med litt håndspåleggelse på folk i Jesu navn. På folk som sliter med ryggen på jobb. Så det gjør sånn. Ikke at han plasser vann over høy, jeg vet at Gud kan. Halleluja. Be gjerne. Takk, Jesus. Det er en av oss også. Amen.